Tidlig en morgen da jeg satt på bussen på vei til jobb, hørte jeg på radioen om lille Ludvig som ble trakassert på Facebook fordi han har Downs syndrom. Mammaen til Ludvig hadde stolt lagt ut bilder for å vise fram sin nydelige nyfødte gutt. Hun ble svært forbauset da noen skrev stygge meldinger under bildene. Denne episoden opprørte meg virkelig, og vi startet umiddelbart en støttegruppe for Ludvig og familien. Velkommen til verden, Ludvig, kalte vi Facebook-gruppen, som raskt fikk over 40 000 følgere. Det var en enorm respons av digitale kjærlighetserklæringer fra hele landet. Disse hilsenene overleverte vi til daværende helseminister. Nyhetene spredte seg i mange medier. Det var tydelig at mange hadde en klar mening om at vi må jobbe for å skape et samfunn med plass til alle. Hvis vi ikke kjemper for menneskelivet, hva er verdt å kjempe for da? Menneskeverd er Norges eneste livsvernorganisasjon som jobber for å fremme livsrett, likeverd og livshjelp. Vi ønsker å synliggjøre verdien av et hvert menneskeliv, fra før vi er født, ved nedsatt funksjonsevne og ved livets avslutning. Du har en iboende verdi, helt uavhengig av prestasjoner, funksjoner og egenskaper. Menneskeverd har to hovedroller. For det første vil vi bygge kunnskap og holdninger og motivere til innsats for menneskeverdet. Samtidig vil vi være et kompetansesenter for mennesker som søker kunnskap om temaene våre. Årlig deler vi ut livsvernprisen til personer eller organisasjoner som har bidratt til å verne om menneskeverdet og skapt håp og livsmot for personer i sårbare faser. Vi ønsker at du skal bli mer bevisst på menneskeverdet. Et hvert liv har uendelig verdi, både du og Ludvig. Vi trenger at du engasjerer deg sammen med oss. Bli medlem ved å sende LEVE til 2160. Og husk å like oss på Facebook. Vi ses!